denne maskinen her begynner å bli noen år. Ja, vi kjøpte den I 2008, så det 12. Sesongen. Fornøyd med investeringen? Veldig fornøyd. Det en av de beste investeringene jeg har gjort. Det bare lite tull med komfort og driftsikkert. Det vel de årene som passer best. Hva det du så etter når du skal handle tresker den gang? Nei, det var kvalitet og det var litt slumtreff også, for det holdt på å ha vært mye alle. Men det ble klass heldigvis. Så nå har jeg kjørt 1100 timer med. Veldig godt fornøyd. Jeg trøsker mellom, jeg har vært oppe I 2000 mål I året, men det sånn mellom 1300-1400 og 1800-1900 mål I leiekjøring. Så har du egen jord? Jeg har en par, ja nå har jeg 200 mål selv om jeg hadde litt mer før da. Så driven går gården min ligger på tiller, og så leier jeg gården her da. Så jeg har en par 100 mål til sammen nå da, som mitt. Hvordan ser det ut I år da? Det ser veldig bra ut. Avlingene atskillig over, det var I fjor, og har ikke reknet på hvor mye det på målet enda, men atskillig bedre. Jeg har havre og bygg, som mitt, som jeg har selv, ja, men jeg trøsker både kveit og havre og bygg. Hvordan synes du det å få rent kønn I tanken? Stort sett gått bra. Det forskjellige kornsorter som kan være litt eklere og sånt, men stort sett så går det bra. Mye justeringsmuligheter, og du har justeringer fra inni hytta her på C-pisten, så det veldig bra. Og sånn underveis når du kjører nå, synes det enkelt å betjene maskin? Veldig godt å betjene. Det enkelt og oversiktlig, og C-pisten veldig grei å bruke. Så den veldig fin. Hva jungeltriksen, eller hva man skal si, for å få god tresking på bygget? Nei, det rett innstillingene, men og hastighet og slagerhastighet og sånne ting, men det fine forhold, så går det ganske bra. Og det det nå? Ja, nå det fine forhold, knusket tørt. Du valgte et klappbart eller foldbart skjærebord, hvorfor det? Fær mye etter veien, og kjører mye til mellom forskjellige gårder og sånt, så det veldig, det noen av de beste investeringene som på denne trøsken her. Så det gull verdt. Verdt hver I krone, som de sier. Det kjører ganske fort her for å få god mating. Ja, og så det 15 fot spol per her, ikke 18, så det kan liksom ha kapasiteten. Det ganske greit. Så hastigheten ligger på, ja, den eneste kjører opp I 6 km I timen, og så det bra kapasitet på. Ja, hva du har kjørt av maskiner før? Jeg hadde to nye Holland før, TC54 og E8050. Og da, mellom hvert treskebitte, så har det vært noen kapasitetsøkning, eller? Nei, den første TC-en var på grunn av hydrostat. Og så det jo et stort fremskritt med hydrostat. Så det på den her da. Og det som det beste, slipper å holde på med kløsjepedalen. Men når det begynner å trøske borti 2000 mål, så blir det liv og trøring kløsjepedalen. Men hvordan det å få logistikken til å gå opp når mye kønn klart likt? Det kan være et problem noen gang, men som regel så ordner seg, og de kundene har jeg hatt I mange år, så de kjenner hverandre og vet at det ordner seg. Pluss at vi hjelpes litt, at vi har flere som holder på. Så det samarbeid som og det går som regel bra. Det kan jo være noen troller til høst, da det en liten kamp når det begynner å komme ut på. Men så det er jo ikke bare flatt overalt du kjører, eller? Nei. Så jeg angrer egentlig litt på at jeg ikke har kjøpt 4-årsjekt en gang igjen. Men nå det for sent, så det går bra. Så det veldig godt med vedlikehold, viktig å stille godt med drøsker, da har du av lenge.
Og sånn eierforholdet vært med tanke på litt deletilgang og service og liksom hvordan oppfølgingen har vært? Oppfølgingen har vært veldig bra, og nå det, har jeg brukt CF-maskinen på Medus, og de har jo mye dele på lager, reime og alt sånt, så det noe de har det meste som forbruksvarer. Så det har vært veldig bra, og det noe som mangler, så har vi en par ganger fått noe dele med noe fly, noe småtteri og sånt, som har, så det ordnet seg tvert. Der Klas Greib og logistikk. Hva det som morsomt med denne arbeidsoppgaven her? Nei, det, jeg synes det greit å gjøre det, for det bra komfort, og du har klimaanlegg, og du har det greit jobb her. Men det jo stress i perioder, da. Ellers så synes jeg det veldig artig. Jeg har vært på med det siden jeg begynte vel å leie trøsking i 2000 eller sånt. Så har det bare balja på seg etter hvert. Men fortsatt like moro? Ja, egentlig så våkner dyret i maven når det nesten nærmer seg.